Ja, skal ha med telefonen ut i løypa og ta litt Instagram-bilder og snaps underveis. Så klart, ta som en tur. Hva det blir motivet det blir av det? Nei, vi får se om vi finner folk som er med på en artig, da. Klart. Men det er mye fine settinger her på Røros. Mye fint terreng, og kanskje kan vi, ettersom vi går i sentrum, så kan vi få noen fine motiv der. Ja, da blir det spennende. Hvordan kanalen er det her, egentlig? Okay. Høgskolen i Volda, da. Tusen takk skal du ha.